på vei til jobb, som vanlig i disse vloggene har jeg på følelsen av. Håper dere har hatt en fin morgen i hvert fall. Vi har egentlig ikke gjort så veldig mye. Klokka er nå 9:50. Det finnes grenser på hva jeg får til å gjøre før jeg drar på jobb. Hvertfall når jeg begynner tidlig, når jeg begynner sent, så er det jo det en annen ting. Guro skal nå kjøre meg på jobb, så skal hun ut og mate Japp. Og så er det bare å begynne å vente på kjøleskapet og fryseren. Vi fikk de her i posten i dag. Det er litt vanskelig å få vise dere farge, men det er en sånn veldig fin grønnfarge på det. Guro sin ser sånn ut. Det er en sånn lysgrå, lyseblå farge. Utrolig fin farge egentlig. Det her er, skal vi se, dem her har vi kjøpt på bracelet4hope.com. Vi kontaktet dem på Instagram, for de har ikke åpnet international shipping enda. Det her er en svensk side, så egentlig så hadde de ikke shipping til Norge, men vi fikk lov til å bestille uansett. Det er sånne armbånd som du kjøper, de koster 250 kroner per stykk, og da går 100 kroner av dem til en av tre saker. Jeg har støttet, hva heter det nå? Du har støttet Ja, jeg husker ikke helt, men vi linker nettsiden deres under sånn at dere kan lese om det. Og så kommer det blogginnlegg om det også. Ja, det kommer også blogginnlegg. Men jeg støtta en organisasjon som da driver og planter trær i forskjellige land. Noe som jeg synes var egentlig utrolig kult, for dette det trengs. Guro sitt støtter en barneorganisasjon. Så det var også veldig kult. Og så er det også en som het Gul båt, tror jeg han het, den siste. Men vi har da støttet hver vår her. Og jeg gleder meg, så jeg synes de her var så utrolig kule. Det kommer til å ligge bilder på Instagram, og jeg la ut bilder på Snapchat og sånne ting. Men vi tar litt flere bilder når vi skal skrive blogginnlegget. Se så fin! Jeg kan ikke skru dem på enda, for de må stå i 2 timer etter de har blitt flyttet inn, fordi at fryseveska og kjøleveska sånn skal synke. Eller noe sånt. Men, åh, det blir så fint! Og de er så fine, og det er så god plass inni dem, og I'm very, very excited! Jeg kan vise dere. Dette er da fryseren. Fryseren har vi valgt å sette lengst bort fra komfyren, fordi komfyren er jo en varmekilde, og fryseren er en kullekilde, så da bare satt vi lengst bort. Her er det da 6 skuffer, og de skal få hver sin oppgave, alt jeg vil si. For eksempel kylling i den, svin og biff i den, frukt og smoothie ting i den, grønnsaker i den, is i den. Det her blir bra, vet du. Da. Og så er det kjøleskapet. Jeg har ikke satt hyllene der de skal stå enda. Men det er mange sånne sånne her, som jeg ikke kom på, sånne dørhyller. Og det er veldig greit, sånne små glass og sånne ting. Og så er det da 6 hyller nedover her, med en liten grønnsaksskuff nederst. Men jeg lurer på om vi kommer til å bruke den som, til sånn som poteter, gulrøtter, løk, litt sånn større ting. Og så har vi jo en boks som vi har mindre grønnsaker og frukt og sånn i. Så vi får se hva vi finner ut av. Men jeg er strålende fornøyd, så nå skal jeg bare fjerne teipen og sånne ting. Og så lese bruksanvisningen, sånn at jeg vet helt klart hva jeg skal gjøre. Og så, det blir så bra. Da er jeg hos Japp igjen. Hei du. Hei. Koser vi? Fosene, men de klarer ikke å stå rolig. Det blir litt forandring i planene i dag, eller i dag, kan jeg si, for det er jo dag for dere. Fordi vi, på lagsendingen så sa vi det at vi skulle legge ut vår review av Zootropolis i dag på fredag. Men det blir en annen video i dag, og så kommer den på mandag, fordi at vi rakk rett og slett ikke å filme den. Så da må vi bare skifte om på litt, men det gjør ikke noe. Så han kommer på mandag i hvert fall.
God natt, folkens. Nå har vi nettopp kommet hjem fra Maria. Vi har hatt en super kveld med Mari og Maria. Det har vært kjempehyggelig. Vi har spist taco og koset oss. As you do. På mandag så har vi planer om å gå på utekino, for den viser Kon-Tiki i Larkollen. Det er klokka 10 på natta. Natta. På kvelden. Men det hadde vært utrolig gøy, så da skal jeg, Pia, Maria og Mari dit. Så det blir gøy. Så da vet dere det. Det er en del av Larkollen-uka. Utekino klokka 10 på mandag kveld. Kjempegøy. Så da skal vi se på norsk film. Men vi takker for i dag. Det har vært... Altså, jeg har egentlig hatt en stille og rolig dag. Jeg har bare sittet og ventet på fryseren og kjøleskapet, som nå er... Ta-ta-ta! Så vi må bare liksom få ordnet det rundt der og sånn, for det skal ikke stå helt sånn. Eller det skal stå sånn, men vi skal ha litt oppå der også. Så det blir litt fint, for det er viktig. Og så kommer det da video etter hvert hvor vi skal vise hvordan vi organiserer og sånn inni der. Så good, good, good. Så da ses vi i morgen, folkens. Tusen takk for at dere så på. ikke sant? Vi er kjempeglade i dere. Sov godt, og så snakkes vi. Natta!